Takk for det. Gode landsmøte. Jeg vil dedikere dette innlegget til frivilligheten og viktigheten av de møteplassene den skaper. Møteplasser nær folk. Arbeidet I en frivillig organisasjon handler I stor grad om å dyrke en felles hobby, eller å være I lag fordi man vil oppnå noe sammen. Sånn det I korpset mitt på Byneset I Trondheim, hvor folk møtes som likevel. Hvor folk I alle aldre møtes hver tirsdag for å spille I lag. Dette møteplasser hvor folk har møttes som likeverdige innbyggere gjennom generasjoner, uansett alder, bakgrunn eller yrke, og bidratt til å holde forskjellene blant folk små. Men det snakkes for lite om utfordringene som frivilligheten møter. Her kommer fire eksempel. Den første utfordringen å sikre lik mulighet for deltakelse for alle. Det gjelder spesielt for barn og ungdom som kommer fra familier med lav inntekt, eller som av andre grunner har økonomiske utfordringer med å delta. Det kan være snakk om høye egenandeler, eller stort press på å kjøpe nytt utstyr. Dette kan dessverre bidra til at noen blir ekskludert uten at det fanges opp. Forslag til tiltak kan for eksempel være kommunale støtteordninger, eller det å bygge opp under en kultur som kan gjøre det, å bytte eller leie utstyr mer akseptert. Den andre utfordringen som løses, et stadig høyere krav til rapportering og system. Som styremedlem I det frivillige organisasjonslivet møter man en rekke ulike system som ofte ikke snakker sammen. Det kan for eksempel være ett system for å leie lokaler, ett for å søke om tilskudd, ett for å rapportere arrangement og ett for å rapportere momskompensasjon. Og målsetningen bør derfor være at man kan ha ett system for å gjøre dette samlet på en plass. Frivillige må I større grad for å få gjøre det de liker, I stedet for å bli lesset ned av byråkrati. Den tredje utfordringen at ordningen for momskompensasjon må styrkes, sånn at man faktisk opplever at frivilligheten belønnes. Sånn det dessverre ikke I dag. Og I mange lag og foreninger legges det hvert år ned et stort antall dugnadstimer, sånn at man faktisk får høye nok inntekter til å opprettholde drift gjennom året. Og da det dessverre sånn at det mange som opplever at frivilligheten ikke følger den samme pris- og inntektsutviklingen som resten av samfunnet. For eksempel forventer mange fortsatt at korpskonserten skal koste 150 kroner, og at kaffen på skytterhuset skal koste 20. Fordi sånn har det jo alltid vært. Dette utfordrende når prisene på mange tjenester frivilligheten benyttes av øker. Og da ser jeg meg gå inn for landing, men I hvert fall det fire tiltak. Det lik mulighet for deltakelse, å sikre enkle løsninger for styring av frivillige organisasjoner, full momskompensasjon, og sist men ikke minst et godt samarbeid med kommuner og fylkesnivået. Takk.